Et plan kan beskrives på standard kartesisk form som ligninga AX pluss BY pluss CZ er lik D, der A og B og C det er komponentene til normalvektoren til planet, og D kan regnes ut med formelen AX0 pluss BY0 pluss CZ0, der X0, Y0 og Z0 er komponentene til punktet som planet går igjennom. En spesiell type plan er plan der hverken A eller B eller C er lik null. Og hvis det er tilfellet, så betyr det at planet ikke er parallelt med noen av koordinataksene. Og det igjen betyr at planet garantert skjærer X-aksen et sted, Y-aksen et sted og Z-aksen et sted. Så la oss se om vi kan klare å finne ut hvor det er. For eksempel skjæring med X-aksen. Når vi er på X-aksen, så betyr det at Y0 er lik 0 og Z0 er lik 0. Og det betyr at vi får D lik AX0, og så forsvinner de to siste ledda. Og deler vi her på A, så får vi at X0 er lik D delt på A. Og det vil si at planet skjærer X-aksen på koordinatet D delt på A, 0, 0. Skjæring med Y-aksen, det kan en finne på akkurat samme måte. Så jeg kan kopiere den teksten her, og det som blir annerledes er at det står Y her. Vi kan sette Z0 lik 0. Da får vi noe annet her. Så det vi skal ha nå, det er skjæring med Y-aksen. Vi setter X0 lik 0, og Z0 lik 0, for da er vi på Y-aksen. Og da ser vi at vi får X0 er 0, Z0 er 0, da står vi igjen med D lik B ganger Y0. Her kan vi dele på B. Da får vi Y0 lik D delt på B. Og så treffer planet i 0, D delt på B, 0. Og akkurat det samme kan vi gjøre med skjæring med Z-aksen. Og vi får skjæring i 0, 0, D delt på C. Men det går an å tenke motsatt også. Vi kan ta utgangspunkt i et plan som skjærer X-aksen, Y-aksen og Z-aksen i punktene A00, 0B0 og 00C. Så har du en kjapp formel for å sette opp en ligning for det planet.